Hei alle sammen, og velkommen tilbake til min kanal. I dag så, altså, la meg først forklare hvordan jeg sitter her nå. Jeg ble født, neida. Jeg skulle til å filme, og altså, jeg har hatt et minnekort fra 2000 og never. Altså, jeg har hatt det sykt lenge. Ja, det siste året så har det begynt å fuckes opp, sånn skikkelig. Og nå så funket det ikke mer, og da måtte jeg bare løpe ned på Japan Foto. Og altså, jeg er sånn som må av ting, eller vil ikke kjøpe noe nytt før det er ødelagt, hvis du skjønner, av sånne ting som det her. Så da kjøpte jeg liksom to minnekort, sånn at jeg har ett i reserve. Det var ikke det vi kom her for å prate om. I dag så skal jeg ha en ny junkyard haul, og den haulen her tror jeg blir sinnssykt bra, fordi det er en veldig god blanding av sminke, hudprodukter, klær, alt. De har fått inn veldig mye bra merker på junkyard nå. Her er pakka, så jeg tenker at vi bare wrap it up and get started. Så hvis dere bruker koden min AmalieO15, så får dere 5% rabatt bortsett fra salgsprodukter, deal og kampanjer på kjøp over 500 kroner. Så let's get started. Jeg bare starter med det første jeg ser. Det her er superkule cargo pants, som faktisk ligner på cargo pants, og ikke er sånne der tynne, herselige bukser. Så her er fra Rotten. De ser sånn her ut. Sykt. Altså, det ser ut som jaktbukser. If that makes any sense. Bak. Dere kjenner min stil. Jeg liker alt som ikke har med jenter å gjøre. Nei, jeg vet ikke. Jeg har egentlig aldri vært noen fan av cargo pants. Har liksom prøvd å bruke det, men jeg har ikke greid den fargen her. Nei, ikke sorry. Penis! Jeg trodde jeg hadde bestilt et par med stringtruser, men da fikk jeg vanlige truser. Men altså, det er fint. Fordi når jeg har mensen, da liker jeg å bruke truser. Og de er fra Tommy Hilfiger, og jeg har stringtrusene derfra fra før, og jeg synes de er super. Super, super. Du ser litt mer sexy. Du føler du liksom har puttet et outfit together, under your outfit. Yes, great. Ok. Og fytt i skjorte. Ok, så det her er en t-skjorte fra Primitive, hvis jeg sier det riktig. Som er et skatemark i det også. Altså, se på den neonfargen her. Den lyser opp. And I love neon. Og bak. Hvis ikke den her skriker Amalie Olsen, så vet ikke jeg hva dere gjør her på min kanal. Hvis ikke det ser det, mener jeg. Fytt i grisen, det. Det printet her. Jeg tror ikke fargen vises så godt på kamera engang, fordi at den er så bright neongul, at kameraet rett og slett ikke har lyst. Super fornøyd med den. Herregud, elsker disse skateboardmerkene fordi at de har kule klær. Retten og sletten. Dette er jo noe som passer meg ekstremt bra, om jeg tør å si det selv. Det er meg det. 666. Så det her er et par sokker fra 6 Skateboards, tror jeg det heter. Hvor det står 6. Kyssefjes, kyssemumme på. Og de, altså jeg elsker jo sokker, sånn langsokker, tennissokker. Det er jo liksom det beste jeg vet. Jeg har jo på meg noen nå. Det er ikke så myk, men jeg trenger det, fordi jeg mister sokker også. De blir bare plutselig borte. Snakker om sola, så skinner den jævlig sterkt over til. Så jeg har fått en 3-pack med Vans-sokker. Eller jeg bestilte det da, fordi jeg elsker Vans-sokker. Jeg har jo på Vans-sokker nå, bare de er hvite. Og jeg har et par som er hvite og røde, og jeg elsker de her. Er så bra kvalitet. Å nei, jeg bare skjer egentlig inn i disse sokkerne. Jeg elsker sokker. Ok, det er en svær sånn her skjorte, og den her tenkte jeg hadde vært fin å liksom åpne opp og bruke som en jakke hvis man bare knepper opp de her. Ja, den datta den. Jeg knappa den opp for teit igjen nå. Det fikser jeg senere, men i hvert fall kneppe opp den, og så bruke den som en slags jakkeskjorte ting, fordi den er... Du hører hvordan stoffet er, ikke sant? Så ja, den synes jeg var superkul. Det her er gøy. Jeg har bestilt duftlys. Fordi Junker har fått inn duftlys. Og det er jeg kjempeglad for, fordi jeg har mistet. Jeg har brukt opp alle mine. De her er fra Themselfly Collective. Så her. Så er det et par med svarte duftlys. De var ikke så svære da. Jeg trodde de skulle være litt større. Å, fytti. De lukta funker, ja. Så, sånn ser de ut. Super cute.
Det lukta faktisk egentlig bare rent. Det lukta liksom bad, så kanskje burde ha det her på badet da. Kanskje. De lukta i hvert fall, jeg synes de lukta godt, men det var bare litt sånn sjokk, for jeg tror de lukter forskjellige ting. Ja, det er tre forskjellige lukter. Amala, Kenzie og Grace. Det er kanskje derfor det var litt sterk lukt. Den her gleder jeg meg ekstremt mye til. Altså, what the fuck? Åh, yes! Oh my god, yes! Dette er bare en sånn sweatshirt, en crewneck, egentligen, hvor det står video CD, og det er en sånn nerd t-skjorte, føler jeg, fordi, altså, det er litt sånn, det er sånn meg! Jeg elsker den her, og den her er sånn, man kan bare chille hjemme, man kan bruke den med et kult outfit, man kan bruke den på sommeren, you know, sove i den du kan gjøre, altså, jeg elsker sånne her. Gensere, det gir meg liv, og jeg kødder ikke engang. Jeg kunne vært død, vært i begravelsen, og du kunne holdt opp en genser, jeg hadde våknet. Den er i medium. I'm in love with you. Thank you. Next. Shit. Ok. Her er en genser igjen. White sweater type shit. Love and skate. Foran så har den bare en logo her. Og så på armene så har den kule prints. Men bak. Marry me. Altså, det her er, jeg elsker sånt her. Fordi, altså, den t-skjorta man nå for eksempel. Ikke sant? You see where I'm going? Den her er så kul! Man kan bruke sånne her genser til så mye kult da. Du kan ha, altså for eksempel nå da, så kunne jeg hatt den her under den. Og du kan bare gå med den sånn her. Du kan liksom kroppe den. Snykt, jente. Dette er en sweater day, fordi nå er det vinter og høst, og jeg fryser. Så dette er enda en sweatshirt crewneck fra samme merke. Altså, jeg er veldig usikker på alle disse merkene, fordi jeg er ikke så... Jeg kjenner ikke så mye til de her skatemerkene, mange av de. Men alle linkene ligger under i infoboksen, så hvis dere lurer på hvor det er fra, så må dere bare klikke dere inn og se. Så denne her er egentlig sånn rødrosa, veldig fin, og så er det bildet av en dame som... Driv med det funky. It would be so much nicer if we were born again. Åh, I love this! Det er så deilig å bare traske rundt i sånne her. Og stoffet er amazing. Selvfølgelig er det pusestoff inni. Thank you. Ok, jeg tror dette er en bukse. Og dette er også på en måte en cargo pants. Tror jeg. Lyseblå, stram i midja her. Og veldig vide bein. Og så en sånn her nede. Så de her blir sikkert sykt fete hvis man greier å style det riktig. Jep, det er det jeg kommer til å slutte med. Nei, jeg synes egentlig de var dritkule. Altså, hvis ikke så hadde jeg jo ikke bestilt de. Hæ? Hva er det her jeg har bestilt? Åh, det... Åh, for faen da. Dette er en jakke fra Vans. Det er en sånn... Åh, nå ble jeg sykt glad. Altså, den er... Åh, det er sånn pusestoff hele veien. Og så er det på en måte en sånn... Jeg trodde det skulle være sånn der kordfløyelstoff. Men så er det sånn her pusepolyester/fleece-stoff. Oh my god. Så den er liksom sånn... Jeg kaller det en fleece-kåpe. Fleece-jakke-ish, som ser dritkul ut. Og den her, altså tenk hvor mye man kan style den her til da. Tenk hvor mye jeg kan kose meg i den her. Åh, så er det to klesprodukter, og så er det bare produkter igjen. Det første her er en t-skjorte av to menn som kysser, og jeg tenker, why the fuck not? Fuck homoterapi. Det er egentlig bare et bilde av to menn som kysser, jeg synes det var et veldig fint bilde. Kjekke gutter. Gorgeous, kan bruke det utenpå gensere, vanlig, bare, nei, elsker det. Så er det den siste tingen, og det er enda en sånn her genser. Den her synes jeg bare var dritkul, fordi den er skummel som faen. Og den her har jeg small, altså den var, nei, den her passer den, så bare litt liten ut. Så ja, det er egentlig en svart genser, det er sånn tynn genser. Og så har jeg noen produkter igjen, og det første jeg har her er Milani Prep and Suit Camomilla Face Oil. Det er i hvert fall en face oil med kamomille eller et eller annet i. Det lukter veldig godt, og den her er for prep and suit, så liksom, ja, det er mer for en glow, men det her er mer for sånn glow og bare sånn, Og så har jeg bestilt to highlighter fra Ofra. Altså, begge er i collaboration med Nikki Tutorials. Så det første her er Glow Goals. Oh my god, se på den her. How beautiful. Ok, jeg må... Kan dere se det så godt, ja?
Ser dere noe i det hele tatt? Nei, det er i hvert fall. Den var sykt fin, sånn champagne-gull-farge. Ja, men ikke Tutorials collab. Så det her er Glow Goals. Og så har vi Glazed Donut. Så vi får se hva vi tykker. Ok, så den her er helt hvit. Så den er sikkert veldig fin på mye lysere hud. Ellers kan du blande den inn i en annen highlighter, for eksempel. Men jeg tror ikke helt hvit highlighter passer. Sånn som når jeg tar noe fra selvbruning, for eksempel. Så tror jeg ikke den passer meg. Vet ikke om du ser den her. Den her er også i samarbeid med Nikki Tutorials, og er, ja, dritfin. Og Ofra har jeg aldri prøvd før, så det gleder jeg meg veldig til å prøve. Altså, det som er bra er at Junkyard har fått inn både Melanie og Ofra. Altså, hvor snykt er det inntil det? Så, den siste tingen jeg har bestilt er Ofra Pro Palette. What? Yes. Boohoo Palette, eller noe sånt. Så det ser sånn ut, og så inni. Altså, hæ? Så her er alle fargene. Det er blush og bronzer og sånt. Og så er det øynskygger, highlighter. Ja, bronzer er vel kanskje her. Det her er vel, ja, jeg vet ikke faen. Ja. Det er liksom et palett med alt du trenger egentlig av pudder på ditt tryne. Det her er bare, altså, tenk at Junkyard har noe sånt. Ikke sant? Helt sykt. Så det her er egentlig det jeg hadde i denne Junkyard-videoen. Dette ble en veldig annerledes hjem, fordi det var en del sminke. Noe som jeg elsker. Jeg elsker sminke, selv om dere ikke kanskje ser så mye av det. Jeg vil egentlig bare takke for at dere så på denne videoen. Og så kanskje dere har fått noen julegavetips, jeg vet ikke. Og da har dere jo rabattkoden min. Hvis dere vil shoppe noe på Junkyard til julegaver, så har dere rabattkoden min, AmalieO15. Så kan dere shoppe litt julegaver. Så tusen takk for at du så på denne videoen, og så må du huske å abonner på kanalen min hvis ikke du har gjort det, og trykk på bjella og alt det der, og like videoen hvis du liker Junkyard-video, eller hvis du liker meg. Og så snakkes vi i min neste video. Ha det! Musikk